That's the Italian fried ham. And then there is... Just wanted to say, we put some salmon in there that you don't feel homesick because you're used to salmon in Norway. Okay. And then the second thing is the clear bouillabaisse with croutons, with garlic. So I hope that both of you, if there are couples, eat this, because otherwise the kissing doesn't taste anymore. and you know, our cook is coming from France, so his bouillabaisse is well known. And it's made out of different kind of fish. You know, it's the end of the season, so we had to put all the fish together and cook it especially for you, and you get this soup now. It's with calamari and mussels. Second starter with roast tomatoes and Ramson risotto. You wanted to tell something about the Ramson risotto. Who knows what is Ramson risotto? You know this garlic plant. It's not a garlic plant. It is those looks leaves. Like garlic. There are leaves like garlic. And we have specially in springtime, it grows also up on the mountains. And it's very strong. And when the bear awoke in springtime, the first thing they ate were those leaves of this bear leek. And so they got very strong, and therefore you get today also this leek in risotto that you are... Ikke så mye gang på bolig, vet du, så det var fin etikett, den sikkert god. Den så god ut. Du ser på de her rundingene med litt mer fylde. Så det en som har Hvordan går det? Jeg slipper seg. Det ikke så langt ut, det bare vår skjorda som gjorde det litt. Skål da, Tone! Går det greit? Takk til dere alle sammen. For på en kveld som denne uten gode venner, overlever man ikke. Men det er fire jeg spesielt vil takke. Min mamma og pappa som ga meg livet, og en fantastisk barndom. Takk skal dere ha. Bjørgu får Tessa for at jeg i dag sitter her, fordi dere hadde troen på meg, og ga meg alt av kjærlighet og godhet. Helt unikt. En sann venn betyr mer for vår lykke enn tusen fiender for vår ulykke. Så vil jeg lese en liten kjærlighetserklæring. Nå har jeg fått lånt brillene til min svoger. Det er så travelt for tiden. Det er så mye som skal gjøres, og så liten tid til å gjøre det. Av og til slår det meg. Plutselig at det alt for lenge siden jeg har fortalt dere at jeg så glad i dere. Så midt oppi alt vil jeg bare fortelle dere hvor lykkelig dere har gjort meg. Jeg trenger dere, og blir bare mer og mer glad i dere. Takk for meg. Thank you.